I dag så har jeg kjøpt inn noe nytt som jeg skal ha her inne, og det skal vi se på nå. Det her har jeg kjøpt. Ja, jeg tenkte at jeg må ha noe julebrus. Jeg har ikke noe mer brus igjen, og jeg mangler skinke. Sorry for ristinga, men jeg rister så fælt. Men ja, jeg måtte ha noe skinke. Så ja, men den her har jeg kjøpt i dag. Jo, den har jeg kjøpt i dag. Må jeg ha nettverk her oppe, ikke sant? Må jeg ha nett her? Jeg har jo nett da, men vi kan bare fort sjekke på deg. Jeg har en liten dings der. Men det er jo bare en. Så da må jeg jo ha nettverk. Da skal vi åpne den og se om, den funker bra da. Den var litt mindre enn forventet, men ja. Jeg holder hvertfall på å installere den. Men hvor lang tid skal det her ta? Det har tatt sånn kanskje 20 minutter. Jeg vet ikke hva det betyr. Jeg vet ikke hva det betyr engang. Men ja. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, bli ferdig, bli ferdig, bli ferdig, bli ferdig! Åh, det tar så lang tid å installere denne greia her. Ikke siden den har stoppet ennå, eller fortsetter den, eller hvor lang tid skal det her ta, egentlig? Jeg vet ikke, men vi får se da. Jeg lar den stå litt til, så ja, vi får se hva som skjer. Det tok faktisk egentlig ikke så lang tid, som jeg trodde egentlig. Men ja, da har jeg i hvert fall fått nettverk hjemme. Endelig! Jeg beklager for det lys. Oi. Beklager for det lyset der sånn, men samme det. Jeg kan ikke stå her heller, for da blir det litt sånn langt ifra mikrofonen, fordi jeg bruker den der. Og som dere ser, så har jeg hatt lyden egentlig sånn passe grei. Men jeg vet ikke helt hvordan det blir, så samme det. Jeg vil si, dette er Sondre på NAV, eller Sondre på NAV, er det ikke det heter? Jeg tror det er det. Nå er det 21. desember, men dere ser jo det her av mandagen. 28. 27. Det skal jeg sjekke. 28. 28. er det. Så jeg håper dere har hatt en utrolig fin jul. Og masse gaver, og nå er det snart nyttår. Og da skal det faktisk bli en liten feiring her. Hjemme, hos meg. Men, ja, akkurat nå da, så skal jeg vel, jeg må i hvert fall gjøre meg klar til streamen som skal være her. Nico kommer i morgen, etter vi har vært på byen og litt sånne ting. Den streamen er tirsdag 22. desember, men når dere ser det her så har jeg den allerede vært. Ja. Det er jo, og da hadde jeg tenkt å flytte det bordet her. Da hadde jeg tenkt å flytte over hit, og kanskje flytte det der, det bordet som allerede står der, og sånt. Flytte det litt, kanskje lengre hit her jeg står, altså. Men det TV der vet jeg ikke helt. Vi kan jo bruke det til noe under streamen da, men jeg vet ikke helt. Kanskje sjekke kommentarer og statistikken til livestreamen. Ja, samme det. Men ja. Så i hvert fall, jeg håper dere så på streamen. Den var utrolig bra. Eller jeg vet ikke nå da, siden det er nå jeg. Ja. Samme det. Nå er det den 25. Altså første juledag. Håper dere har hatt en utrolig fin jul, og god jul.
Når dere ser det her, så er det den 28. desember, og det er mandag, ny uke, nye muligheter, og jeg tror når den her er lagt ut, meg og Nico skal på shopping. Nei, jeg vet ikke. Det er planen i hvert fall, og sånt. Og da skal jeg håpe i løpet av at den uka her, når dere ser denne her videoen, så er det den uka her, så får jeg et helt nytt kamera, fordi jeg har akkurat bestilt den der. Ken Legra Mini. Den har jeg bestilt, så da skal det bli mye bedre kvalitet på tirsdagsvlogg og generelt vlogg. Så kan også bruke den som webkamera i stedet for den her, for den er ikke så bra. Så jeg fikk den jo gratis også da, så kanskje ikke så rart, så... Men ja. Jeg vil bare si, hvis det her blir det siste klippet fra Sondre på NAV episode 2, om det er det siste klippet, så sier jeg i hvert fall tusen takk for at du så på, og legg gjerne igjen en like og kommenter noen tips eller noe du har lyst til å se, om du fortsetter lyst til å se Sondre på NAV. Nå, jeg kan forklare litt sånn NAV-greier. Jeg har ikke fått jobbkontrakt, og i 2016 så kommer en ny sånn der regel på NAV at personer under 18 år, hvis de ikke har kontrakt fra før 2016, så får de ikke penger fra NAV. Og jeg kommer ikke til å få meg en jobbkontrakt i løpet av 2016. Det tror jeg ikke går, så da kommer jeg ikke til å få noen penger fra NAV, og da har jeg ikke noe vits om NAV-et. Kan jeg bare få en jobbkontrakt da, og så tjene mye mer penger enn det. Så generelt, Sondre på NAV blir ikke da lenger at jeg er på NAV. Men hvis dere har lyst til at jeg skal fortsette den serien her, så kan jeg godt gjøre det. Og se da. Det begynner allerede å bli ganske fint vær. Klokka er snart 10:30 på morgenen. Jeg har ikke sovet en dritt, så jeg beklager hvordan jeg ser ut. Men ja, det var det jeg ville si litt om NAV og sånne ting. Så kommenter det da, om dere har lyst til at jeg skal fortsette denne serien, eller om kanskje jeg skal fortsette en lignende serie. Bare at kanskje jeg skal bytte navn på serien, at jeg NAV-er ikke akkurat lenger. Siden jeg går ikke på skole, så jeg må jo ha noe å gjøre. Så ja, så ta like og kommenter, så snakkes vi i neste video. Shalom.